Når du ser den Strava-staten her, eller den her, eller den her, så tenker du sikkert, hva i helvete? For alle som har kilometer her er ikke fra flere personer, men fra ett enkelt individ. Fra en dame som baserer livet sitt rundt løping. Og jeg skal nå uten særlig trening leve og gå i huet til denne ultraløperen. Ultraløping er en livsstil og en hobby som krever utallige timer med løping, og selvfølgelig blod, svette og tårer. Det er ikke for alle. Navnet er Mia Valselén, og hun løper uansett vær, uansett lengde. Og treffer sinnssyke tall som rundt 200 km hver uke. Og bare i år vant hun Oslo-tripperen og Bislett Indoor 24-timers løp i sin klasse. Dette blir kanskje mitt tøffeste opptak hittil, så ønsk meg lykke til. En helt forferdelig start på dagen. Det er ingen ute i gata. Jeg er helt uggen i kroppen. Føler meg dritt. Jeg har hørt rykter om at jeg skal møte en venninne av også, så det finnes flere av psykopatene her som møtes klokka 4 på natta for å løpe. Det er jo bikkjekaldt, og jeg har liksom ikke fått gjort vanlige ting som jeg gjør på morgenen, som å drite, vaske mitt tryne, pusse tennene rakk aldris. Og jeg er jo midt i sentrum, så jeg aner ikke hvor vi skal jogge eller hvor langt det blir. Jeg kjenner at det er null lyst på meg her i dag. Ja, står klar hele pakka, ja. Ikke at jeg tvilte på at du skal stå klar, men Oliver, veldig hyggelig. Ja, hyggelig. Klokka er jo nå altså 4. Du kan si at dagen er i gang. Ja. Jeg vil si at det fortsatt er natt, men Og der kommer venninna mi. det kommer hun, ja. Så må det ikke være nok med en psykopat, så er det faen meg 2 av. Halla. Halla. Hei sann. Hei, Hanna. Oliver, veldig hyggelig. Hvordan finner dere hverandre da? Nei, det er et godt spørsmål, egentlig. Det var vel DM på Strava. Ja. Ja, det var Strava. Det er fytti grisen. Strava, Jeg trodde kun det var sånn vitsegreier, at man møttes på Strava og sånn, men det er det altså. Litt om planen. Hva var det igjen? Det var 2 økter? 3 økter. 3 Så økter. vi skal trene nå. Liten pause, restitusjon, spis, litt isbading. Og så skal vi ha en ellipseøkt. Og så skal vi løpe igjen på ettermiddagen. Så Det blir jo drømmedagen for meg det her da. Det er jo at det jeg har drømt om. Nei, men Du nydelig. løper, så det blir jo... Du har løpt 1,20. Det er klart jeg har løpt den 20, det er dere har ført med her, ja. Så det er jævla bra, liksom. Ja, I løpeverden. Ja, Ja, det er bra. det er ikke dårlig. Det er sånn man skal prøve løpestil, ja. Du har ikke så ulike løpestil som jeg, eller? Nei. Og ikke løpe beina så fælt. For jeg ofte kritikk for. Og det er ikke varmt, eller? Det er greit å sagt da, men det er jo midt i februar, så det er pissekaldt. Så økta i dag, jeg går ned mot Frognerstien. Ja. Ok. Så vi løper bare 5 minutter hjem her. Og så snur vi, og så løper vi 5 minutter tilbake. Ja, den er fin, da. Karl Johan på morgenen her. Skal vi se hvor mange som er her. Det var 0 personer, da. 5 kilometer nede. Jeg har fått kompliment her, og de holder meg veldig bra i stigen. Her ser du altså Frognerkilen klokka 4:30 om morgenen. Vi har løpt 1,30, og så nevnte jeg en roretur på før. Det er jo rolig fordi man kan skravle hele veien. Og man kan Nå hittet jeg 180 puls. Det er nesten makspuls, da. Veldig hyggelig. Det er veldig hyggelig. Det var Bra jobba. Da er jeg alene med den psykopaten her. Beklager vis. 500 meter igjen her nå. Siste 500. Faen, det er 50 meter igjen. 50 meter. Nå slapper vi av 15 meter. Er du fornøyd nå, eller? Nå er jeg fornøyd. Åh, liten halvmaraton til frokost bare. Jeg løy litt. Jeg hadde faktisk masse vonder i beina når jeg sa. Han virket veldig big, men... Nei, nå har jeg sliter med å stå. Jeg kjenner at hvis dette her er en av 4 aktiviteter, liksom, da kan vi slite i dag. Ja. Men du må fylle på med mat, det er viktig. Det som jeg provoserte meg når vi jogget, var at jeg hørte en gang foran meg, så var det bare sånn, jeg elsker å jogge på morgenen. Nei, uff, sa jeg det. Ja, du sa det. Det er så fint å jogge. Men du skjønner hva jeg mener? Når det liksom, det er helt tomt i gatene, det er litt mørkt, kaldt. Det er ganske deilig. Men det som skjer nå er at vi skal skille våre veier. Ja. Så skal vi møtes på en greie du har planlagt, Mm. og så snakkes vi om en halvtime times tid. Ja. Vi skal ikke like en halvmaraton, det er ganske heavy å starte dagen med for min del. Jeg har kanskje sprunget halvmaraton 10 ganger tidligere i mitt liv. Gangen
allerede litt rar. Bare å si det sånn, det er bare for kamerasens skyld. Nå tar vi heisen opp for å si det mildt. Så coach Mia her fortalte meg at hun bruker å spise masse proteiner til frokost. Det er cottage cheese, det er Yt. Så det jeg rasket sammen med her, det er en hel boks med Yt. Jeg har blandet det inn med litt proteinpulver, tatt opp i banan for litt karbohydrater, og dunket på med honning, for jeg trenger å få karbohydrater og energi inn i denne kroppen her ASAP. Bare i denne skåla her så er det jo rundt sånn 70 gram protein, så det har en ganske fin start på dagen. Så her kan jeg faktisk skryte av. Klokka 6:15, og karen her banket ut en halvmaraton på Strava. Man ser ruta jeg løpte her. Har jo løpt hele Oslo på langs her jo. Dette er jo helt enorm fart, i hvert fall for min del da. Det er 5 pace gjennom hele løpet. Vi holdt på i 1 time og 50 minutter, så under 2 timer på noe de anså som en rolig økt, en halvmaraton. Og det villeste av alt her er at jeg har fått en liten sånn merke. Congrats, you set your second fastest time in the half marathon. Og min beste tid er jo når jeg faktisk konkurrerte og løpte ordentlig og prøvde å få en god tid. Som at dagen ikke kunne starte verre for min del. Nå skal vi isbade. Ja, hvorfor dette her er greier du kan finne på her? Det er deilig å starte med et isbad på morgenen. Ja. Man blir jo veldig våken av det. Jeg spør, det er ikke tilfeldigvis David Goggins inspirert? Litt, må jeg innrømme. Det er nesten litt cringe, altså. Ja, det er litt cringe. Ja, for det her er bare sånn mellomstoff, og etterpå så skal vi trene enda mer. Så kanskje det her er bra da, med tanke på med restitusjon og sånn, ja, Restitusjon. absolutt. Folk og venner sånn. Synes ikke de det er fryktelig rart at du lever den livsstilen du lever? Det der med trening flere ganger om dagen, stå opp tidlig, og være veldig sånn dedikert på det da. Det er ikke så mange som... Nei, for det er ikke så, du trener på en måte som en toppidrett, så det var nesten verre. Det er kanskje nesten verre, nesten men verre. jeg vil ikke sammenligne meg med det. Men sånn sosialt liv og sånn, man får til å opprettholde det? Jeg merker når treningsmengden øker veldig, så synker det sosiale batteriet også. Så da prioriterer jeg heller å gjøre skole eller jobb, eller slappe av da. Det er ikke så ofte man hører 21-åringer som flytter til Oslo fra Trondheim Nei. og sitter hjemme og har lavt sosiale batterier til rene masse. Det er ofte helt omvendt. Ja. Så det er sterkt da. Men ja, jeg skjønner at det blir litt sånn, men det er litt sånn, hvordan i helvete får man en så stor interesse for noe sånt? Ja, det lurer jeg altså på. Altså, for et år siden så trente jeg også, men den der progressive mengden og det volumet har egentlig bare økt mer og mer. Ja, det blir bare verre og verre. Det blir bare verre og verre. Og til slutt så er det eneste du gjør å bare løpe rundt. Ja. Nei, for nå er det sånn 40-50 om dagen. Nei, ja, eller i hvert fall, jeg ligger på 20 til 22 timer hver uke. Med løping. Med trening da. Både løping, ellipse, sykkel. Det har jeg gjort på de siste 4 ukene. Ja. Og da lå jeg på 200 kilometer hver uke da, i løping. Jeg har en teori om at det er noe som ikke stemmer helt opp på topplokket der. Det er noe rart i hodet, det tror jeg. Og det sier det vi skal ut og isbade også, så det sier jo litt. Jeg kjenner det altså, at så er det bandene her, Tine Kyllingbandet, de er ikke vant til å løpe mange kilometer, så mange, til å starte dagen med. Fryser man ikke mer da? Til mindre fett man har på kroppen? Jo, det har jeg, altså det er jo, har jeg en teori om. Ja, og vi kan kanskje være så påståelige og si at vi har ikke sånn på kroppen noen av oss, kanskje? Akkurat nå, nei. Det hjelper ikke på. Derfor sånn folk oppe i Nord-Norge som er litt ekstra på kroppen er jævla god på isbad, vet du. Ja, du tenker over det. Det er alltid folk, liksom barske, store nordlendinger, som sitter og drikker øl. Hvor lenge var dere nede? Bare et par sekunder. Bare et par sekunder, ja? Ja, det er dritkaldt. Ja. Da skal jeg slå det, da, for å si det sånn. Da blir det et par minutter her bortpå. Ok, nå skjer det. Åh, det der har det ikke godt av, altså. Og du går ned, det er null roping, null pusting. Du kan ikke gjøre det så rolig, altså. Det er nesten provoserende. Og jeg ble nesten redd. Jeg er sikker på at du skal gå ut fra den. Nei, fuck off da. Men er det sånn at du tar kalde dusjer også? Jeg skal ikke skryte på meg at jeg gjør det, men jeg vil gjerne bli den personen. Fader, altså, jeg er for gammel for det her. Jeg har en teori om at når man tar og vipper over 25, så er man for gammel for isbade. Det er jo isbade her også. Vi går opp. Helvete! Alltid er for content.
skjønner ikke hvordan du tåler å slippe der, ass. Synes du at det er pinglete? Hvis du hadde vært på date med kjæresten din, første daten med hverandre, Ja. og han driver og reagerer sånn som det der. Da hadde jeg løpt av gårde. Jeg synes ikke det var noe ille da. Du pusta. Ikke Altså, det. du ble ikke helt sånn stiv på en måte. Nå skal jeg komme litt bak denne Strava-fasaden. Komme bak alle kilometerne. Finne ut hvem som faktisk driver og løper der. Det første her er jo når startet det. Altså, jeg har jo løpt litt her og der. Spilt håndball og vært litt sånn aktiv sånn generelt. Men i 2024, sånn i januar, så er jeg sånn, nå skal jeg løpe hver uke. Og jeg skal ikke stoppe. Det er det sykeste av alt når man løper Bislett innendørs. Det er for å forklare det til folk da, så er det altså folk som drar over hele verden, fra Norge, for å løpe 24 timer i en kjeller. Og dere vant i din klasse. Ja. Jeg tror nok det har litt med at altså, mye ligger i hodet, sånn det mentale. Det er over så lang tid da, og så langt at det er veldig lett å gi opp, tror jeg. Men så må man jo ha et grunnlag og ha noen kilometer i bena før det også. Men hvis du får en kombinasjon av at du er godt trent, og at du er litt gal i hodet, så tror jeg det er en god match. De lengre løp jeg har vært med på, så er det mange ganger jeg tenker sånn, hvorfor holder jeg på med det her? Men det er jo den følelsen man får etterpå. Hva er da målet da? Hvis du skulle ha valgt noe å være med på? Nå er jo det store målet å løpe Oslo-Bergen. Å løpe Oslo-Bergen, ja. Ja, i sommer. Er det et arrangert løp, eller Ja. bare av frivillige? Nei, det er arrangert løp. Det er jo ingen tvil om at Mia er maskin, og i likhet med andre ultraløpere som springer utallige kilometer, så kan det ikke gjøre noe annet enn å bli inspirert. Men hvor sunt er det egentlig med sånne sinnssyke mengder med trening? For å få svar på akkurat det her, så har jeg hentet en av Norges fremste treningseksperter. Mitt navn er Markus Haugen, også kjent som Coach Haugen på sosiale medier. 28 år. Jeg har en bakgrunn innenfor idrettsvitenskap. Der har jeg en 5-årig master, pluss et årsstudie ved siden av. Jeg har tidligere jobbet som lærer på universitetet og forsker innenfor idrettsvitenskap og utdanning innenfor personlig trening. Vi kan jo begynne med mengden hun løp. 200 kilometer i uka. Og spørsmålet mitt er om dette er helseskadelig. Er det bra på en måte å ha stor mengde? De fleste som sikkert kommer til å se denne videoen her, er ikke ultraløpere eller toppidrettsutøvere. 200 km i uken er jo ikke på en måte bra sånn sett. Fysisk aktivitet er veldig bra. Og VO2 Max for eksempel, da, som på en måte er et mål på litt om hjertehelsen, en av de største prediktorene vi har på hvor lenge du lever. Og der ser man altså, hvis vi skal starte i nedre skiktet, da, bare det å komme seg opp til 3 ganger 20 sekunder i uken, 3 ganger 20 sekunder, det hørte riktig, 1 minutt totalt i uken, det kan gjøre veldig mye på levetiden din. Hva, å løpe? Sprinte 3 ganger 20 sekunder i uken. Er det sant, ja? Så liten mengde skal til hvis du er helt inaktiv. Når det kommer til 200 km i timen, 200 km i uken, så er det noe jeg ikke vil anbefale for de fleste. Nei. Det tar mange år å trene seg opp den toleransen for at kroppen skal kunne klare det. Og Mia da, hun har jo, som hun sa til oss, løpt ultraløping i 1 år. Og så må vi aldri glemme dette her med individer som har sånne helt syke forutsetninger. Ja, Noen vil bare tåle det veldig mye bedre enn andre. Så på generell basis ikke sammenligne noe med en person som Mia. Jeg kan se for meg at hun har noen fordelaktige gener som har tålet den treningsmengden der. Så for vanlige folk, nei, 200 km i uken er ikke bra, litt sånn straight out of the gate. Hvis du er tålmodig over tid, bygger toleranse, for eksempel begynner med 5 km i uken, så 10 km i uken, så 15 km i uken, så kan man fint komme seg opp til 200 km i timen. Nei, kilometer i uken. Da vil du si at det nesten er helsevinnende da, i lengden. Der har vi det vi kaller en omvendt uhypotese. Hvis du har 0 km i uken her, og så har du på en måte hvor bra det er for helsen, så det for å gå fra 0 til for eksempel 10 km i uken gir bedre helse. Så går du til 20 km i uken, enda litt bedre. Så går du til 50 km i uken, veldig bra. Og så begynner du å bikke at du får mindre og mindre effekt av flere kilometer i uken. Så for helsen sin del, så trenger ikke du komme ned fra 50 til 100 kilometer i uken. Nei, fordi at når man løper så store mengder, så forbrenner man jo helt hinsides mange kalorier. Og hvor masse er man på det nødt til å spise da? Styrketrening forbrenner nesten ikke kalorier. En godt trent mann på rundt 90 kilo forbrenner kanskje 6 kalorier per sett med 150 kilo markløft. I løpet av en styrkeøkt forbrenner kanskje 150 til 200 kalorier. Løping derimot, og det er det jeg mener med at det kan være negativt for helsen å løpe langt. At de fleste sliter med å opprettholde energibehovet sitt. Ja, jeg skal vise deg en siste video, faktisk, av Mia. For den fikk hun en del kritikk for. Nei, men det å løpe ut når det er så kaldt, det er ikke farlig for lungene. Du har høyere risiko. Det å løpe ut i minus 20 grader er på en måte ikke direkte farlig, men du må tenke på at når du løper og puster veldig mye, så utsetter du på en måte halsen nedover i lungene for mye kaldt innpust. Så vil det være en større belastning på kroppen. Det var nydelig. Takk for intervjuet. Det var megabra. Ja, takk.
Skal jeg være så ærlig at når jeg tenker ellipsemaskin, da tenker jeg at det er bare gamle folk som gjør. Ja. Men det gjør altså du også. Ja. Norges sprekeste jente på ellipsemaskin her. Jeg har lyst til å øke volum I uka på trening, uten å få den der samme belastningen. Ja. Jeg er gira på å sprinte inn til vannet, og så vil stå her en time. Akkurat denne maskinen her merker jeg at kneet hadde litt bruk for også. Nå holder jeg på en time. Folk flest, kanskje, tror jeg ville ha tenkt sånn, hvorfor ikke bare ha en mer intens økt som varer I en halvtime, liksom, og spare en halve tida? Jeg tenker på at ikke alle øktene skal ligge I veldig høy zone, så jeg prøver å ha lav intensitet for å ikke få like stor belastning da, på kroppen. Du insisterte jo på at vi skulle jogge hit da, fra isbadinga til hit, og når vi møtte deg for isbadinga, så hadde du jogget hit da. Her I Oslo da, så synes jeg det er veldig nice med transportjobb. Løper til gymmen, løper hjem fra gymmen, og I løpet av en uke så kan man jo få 14-15 ekstra kilometer da. Nå har det gått sånn cirka 4 timer siden vi løpte første økt, og du er jo populær på Strava, og du har allerede rukket og fått 400 kudos på like-klikk på Strava. Det er nesten mer enn på Instagram det altså. Men du er ikke redd for å ødelegge kroppen da, så til alder? Nei, jeg tror jeg bare kan bli mer robust. Men da må man ta liksom de smarte valgene I form av mat, søvn, restitusjon. Ja. Men det er alt det rundt som er veldig viktig da. Ja, for har du hatt en del skaller på veien? Nei. Du har ikke det, du har stått unna. Ja, men jeg har hatt litt vondt sånn kjenninger her og der. Men jeg løper for det, ja. Alright, da er det 20 sekunder til vi er ferdig med økt nummer 2. Så jeg innrømmer at akkurat den økta her, tror jeg ikke at jeg kjente det flere ganger. Ellipsemaskin, det synes jeg var kjedelig. Nei, at her gjør du hvor ofte? Annenhver dag eller hver dag. Ja, det er såpass, ja. Det ble 7,6 kilometer. I stedet at du har jo gått en del fortere, for du har nesten 12 kilometer. Litt slapp av. Mat. Det er viktig. Åh, takk. Gud. Og mat var det snakk om godsekker. Det blir bakst. Nå snakker vi, det er for sent, altså. Har du gått for smoothie? Ja, det blir en proteinsmoothie. Det går ikke. Og så skal vi trappe I oss boller også. Vi skal ha boller også. Og det går nesten bakst hver dag. Så å si. Hva er favorittstedet, Tricia? Ja. Hva er det som tenker du over hva du er? Eller når du løper så masse, spiser du litt hva du vil på en måte? Nå når treningsmengden er så høy, så bryr jeg meg mye mindre og Ja. lite egentlig. Ja, men sånn, hvor masse tror du brenner I løpet av det? Kanskje mellom 3 og 4.500. Den her er favoritten. Hva er det lengste du har løpt sammenhengende til turneringen? Den lengste distansen er 170 kilometer. Hvor langt er det? Jeg føler at det er liksom jeg at det må det. Det er jo herfra til Sjøme da. Det er det, ja. Ja, typen 70 kilo. Oslo til Sjøme. Jeg er spent på hvordan en ultraløper bor. Ja. Er det tredemøller inne? Jeg skulle ønske det, Ja. men jeg bor I et simpelt kollektiv sammen med en venninne. Og midt I bilen, liksom? Midt I gryta. Midt I gryta, ja. Ja. Påminner det er iskaldt her. Jeg har en regel da. Alle som er på besøk må springe opp trappa, for jeg bor helt øverst. Å, det er beina her. Du må. Man må løpe trappa. Man må. Kjenner jeg at jeg er litt ferdig på løpet I dag. Så kan vi ikke stoppe. Så her bor du. Ja. Det er med. Her bor du med venninne, var det det? Ja. I løp? Nei. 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 Du har ikke vært et skritt av henne, nei. Nei. Hun studerer til å bli lærer nå. Vi lever liksom hvert vårt liv, Ja. men vi møtes på morgenen og på kvelden og spiser Ja, ja. middag sammen. Og Sofaen, da. Hvor mange timer blir det på den i løpet av dagen? det blir noen, men ikke mye. Hvor er løpeskoene? De er litt så flott. Her en del. Ja, ok. Så Og det så har vi et litt her. storskap, ja. Altså, det er jo litt mye sko da. Det er så cirka, vet du hvor mange du har, liksom? Liggende? Jeg har kanskje 20 par da. 20 par, ja. Det her er jo gøy, for de her er jo hull I. Det er jo gøy. Bruker du fortsatt? Ja, ja. Det slites ned da. Altså, jeg kjøper ikke bare for å kjøpe. Jeg bruker det til det på en måte blir ødelagt. Her har du 20 sko å velge mellom om du fortsatt har jogget med sære utliggersko her. Men hvor masse har du brukt på der da? Et par gode sko er jo rundt 3000 kroner. Vi nærmer oss Men det er liksom når folk kjøper 70-80 seg, 000 her. når folk investerer I dyre vesker eller dyre sko, så Sånn. bruker jeg mye penger på treningsklær. Ja, for det har kostet masse penger, og det Ja. bare være med på maraton og utenløp og sånn. Ja, racing. Reising, ja. Ja. Sånn som for eksempel sånn det Bislett Indoors-løpet da, som du var på. Startnummer var ikke så dyrt, Nei. men altså alt rundt er jo... Bruka 5K liksom på løpet. Man kan kjøpe gels til godt over 2000. Ja, jeg tror det er såpass, ja. Det er ikke en billig hobby for en student. Hva er liksom drømmeløpet nå da, å være med på? Bergåtur.
Eller Moab, altså en av de svære løpene. Ja, for Badwater er det er David Goggins. Det er David Goggins løpet. Det har han vunnet og sånt, stemmer ikke det? Altså, han har gjort det veldig bra, i hvert fall. Hvor langt er det? 217 ja. kilometer. Og da er det i en av de varmeste stedene i verden. Føler du at dere som driver på med ultraløp og sånn, møter på en del kritikker angående liksom for store treningsmengder? Det er mange som ikke vet noe om ultra som uttaler seg om det. Kommer med sånn utsagn om at det er farlig, og så videre. Og jeg tror det er viktig å høre på hva de sier også. Men jeg synes det er veldig skummelt at man sier at en ting er farlig uten at man vet noe om det da. Det jeg tenker litt på, sånn før i tida, gjorde ikke folk sånt da? Måtte løpe fra by til by og levere varer og brev og... Det blir jo litt følelsesladd også når man skal ultraløpe dine. Ja. Felt håret. Ja. Det er ikke at det betyr så sykt mye det løpet. Det er mer at når man er i den tilstanden på time 20 da, alt blir så sensitivt. Det er sånn jeg kan se trynet til søstera mi eller mamma, og jeg bare blir helt lei meg. Ja, for man blir jo stolt over seg selv, og det låter seg. Ja da, man blir jo det. Kjempestolt. Jeg tenker jo bare på det, hadde mutteren kommet til økt nummer 3 nå etterpå. Ja. Jeg hadde faen meg blitt å fatte året selv, altså. Sist du fikk masse kritikk nå, var for å løpe ute, for det er du løper ute uansett hva er du. Du sprang rundt og så som en snømann, og det var flossende øynene på alle pakka. Og det trygt da? Der var det mange som mente at dårlig for lungene, eller samtidig så tror jeg at jeg løp en time. Jeg var ikke ute i 8 timer. Nei. Så det har litt med det å gjøre også. Og kanskje det jeg synes er mest fascinerende med du da, som trener så masse som du er, snakket jeg i stad om at når du dusjer, du hadde null såpe også. Når jeg trener 3 ganger om dagen, så kan ikke jeg dusje med full innsåpning, eller føler jeg da, hver gang. Ja. Jeg føler at jeg bruker sjelden deo og så videre, og jeg lukter ikke svette. Det har du fått bekreftet av andre? Det har jeg fått bekreftet av andre. Og jeg får mye mer tørre hud hvis jeg bruker mye såpe. Når det er sagt da, så jeg dusjer håret med shampoo og balsam og helt vanlig. Ja, herregud. Og hvis jeg dusjer 3 ganger i løpet av en dag, så bruker jeg såpe 1 av 3 ganger. Du gjør det, ja? Det er snakk om 3 dusjer om dagen, ja. Er strøm inkludert i leie, eller? Ja. Ja, det er det, ja. Flaks for din, altså. Jeg har jo skjønt, du springer 200 kilometer i uka, men det som er enda mer imponerende, er jo at du studerer samtidig. Studerer og jobber. Ja, jeg studerer psykologi. Og jobber på Monike Sport. Ja, så det går jo bare mange timer der. Jeg tror når folk ser du på sosiale medier og sånn, så tenker folk at det er det eneste du gjør. Ja, folk tror det at jeg kun løper. Men drømmen hadde vært å kun levd av trening og løping. Ja. Jeg forstår at inntektsmessig så er det ikke så masse hentet av å bare løpe. Nei, det er jo kanskje det at du det er ingenting. Ja, det er jo det at du må på en måte være litt mye influencer da. Ja. På tiden. Ja. Nå så skal vi altså løpe en time. Litt rolig oppvarming innendørs rundt Bislett her, for det er ganske kaldt ute. Jeg har egentlig ikke lyst til å dra ut mer i dag, merker jeg. Så vi begynner med oppvarming rundt her, og så fullfører vi resten ute. Og bare for kontekst av det vi har pratet om tidligere, denne kjelleren her, Mia har løpt 24 timer rundt i sirkler her. Fyttegris, jeg hadde hatt PTSD hvis jeg hadde vært hun. Nå før man skal begynne å løpe, er det noe spesielt om jeg får varme opp, eller? På de rolige turene så bare gønner på. Da bare kjører du på det. Det er en ny oppvarming. Jeg vet ikke om du ser det på løpestilen, men det kneet, det begynner å smerte veldig. Det er nesten vondt å småjogge. Helt ærlig, vi begynner å bli ganske lei å jogge inn allerede, så jeg tenker at vi beveger oss ut. Nå skal vi løpe og drite ferdig, jeg har vondt i kneet. Det er litt lei å henge med det. Da starter vi med en time nå. Deilig, deilig, deilig vær. Igjen så ble det lov til en veldig rolig tur, men som vi ser på klokka her, 4:45 i pace. Det som er dumt nå, som vi begynner å merke, som jeg har hørt fra ultraløpere som før, er at når man løper veldig masse, så må man på dass. Så akkurat nå er vi på oppdrag toalett. For min del. Ikke bare du er jo lommekjent på toalett rundt i Oslo, eller? Nå skal jeg være litt i fred. Pulsen min er på 1,60, for pulsen din nå fant vi ut det på 123. Så jeg fader med 40 mer i puls, det er ganske masse da. Det er tilbake litt igjen, og da kan vi runde av med 1 time på klokka, 11,1 kilometer, 11,2 da. Veldig bra. Fader, da er det sammen. Du sa 32 kilometer nå, så vi regner som cirka. Jeg liker å telle med ellipsemaskiner.
Så jeg tenker jeg 38 kilometer i da. Ja. Så min første dag som ultraløper, og du hadde... 41 løp. Du har løpt mellom tinga. Ja. Det har vi ikke vist deg, men hun har løpt mellom hvert sånn lokasjonssted. Ja. Da er det store spørsmålet, hvordan synes du klarte det her? Jeg synes det ble bra. Lite klaging. Det var en liten vending i stad du måtte velge på do. Og vet du hva hun sa på kamera? Hun sa, eller off camera, hun sa til meg når vi løpte. Du hadde forventet at jeg kom til å fake ting, Ja. og ikke være med på Jeg alt. trodde han skulle droppe ut etter halve økta. Veldig grunn etter det. Ja. Var det veldig gøy. Lik å abonnere hvis du vil se oss løpe en ordentlig ultramaraton. Oi, det er utfordring.